Jarlsberghelgen den ruller på videre, og lørdagen det er dagen for finaler i de forskjellige divisjonene. Selvfølgelig også en V75-omgang hvor det er ekstra penger i sjuerpotten. Og Elise, du skal hjelpe oss med det hele. Hvordan er det med deg? Det går bra. På vei opp fra Halmstad nå, og skal komme meg løpende fra Jarlsberg. Hva sier du om runden da, generelt, når det er finaler som skal kjøres? Nei, veldig bra sportslig meny dette her. Det er gode hester på farten. Det er en jackpot med 2 millioner ekstra i sjuerpotten. Og ja, spennende forutsetninger. Bra, da skal vi se hva du har funnet frem til oss. Og vi begynner i V75-1, hvor det er to hester som skiller seg ut på markeringene. Og det er Marina Sønn og NY Moe, en på strek og en på 20 meter tillegg. Ja, dette er jo finale i hoppedivisjonen, volteløp. Marina Sønn, som står på strek, har jo fått på seg veldig lite penger i forhold til kapasiteten. Måtte jo sove både kriteriet og derby i forbindelse med skader. Det er en veldig, veldig god hest. 20 meter bak så jakter jo NY Moe, og disse to er ganske jevnspilt per nå. Men vi har noen andre interessante hester her også. Julo Bella fra springspor kommer jo kanskje tidlig til å sitte i tet der. En Caramel Volo heller ikke dårlig ut. Men tåler ikke å gjøre alt for mye selv, vil nok ha et ryggløp her. Nummer to, Løkke IM, får Vidar Hop i sulken også. Det er interessant på en hest som er i veldig fin form. Men det er fort Marina Sønn eller NY Moe som vinner dette løpet her. Marina Sønn som står alene i annen rekke på strek, og kan jo sånn sett velge litt spor på startsiden der, men også fordel for 10NY Moe som har løpesnor da, og som kan komme fort opp i rygg på Marina Sønn. Så går vi til andre avdeling, hvor det ser ut til at Lexus BR kommer til å bli stor favoritt. Står i første sporet her, kan det by på problemer, eller er det rett til tet? Det er rett til tet for Lexus BR, som leverte en enorm prestasjon på Solvalla sist. Han traver 10-8, blir slått kort før mål, men han er utrolig bra her, Lexus BR. Litt samme med han som med Marinas Sønn. På grunn av skader så har han ikke fått på seg så mye penger som det han kunne ha gjort, og han har utrolig bra kapasitet, Lexus BR. Fra spor 1, han er rask ut, han kommer han til å bli hele veien, og dette er dagens beste og sikreste vinner. Tredje avdeling, da er det hopper på farten igjen. Denne gangen så er det Carl Blotzer og Føyenland Anna. Hun blir mye betrodd her, synes du det er riktig? Det synes jeg er riktig. Nå har hun fått to løp i kroppen etter lang pause, og hun så suveren ut på Klosterskogen sist. Hun er ute mot gutta her. Det er Mellemtyr og Arm Kevin som er annet og tredje mål. Han kjører til rundt den siste svingen Tom Erik Solberg og får mange, mange lengder ned til de andre. Og for en stil det er på Føyenlandene her. Hun har vist at hun takler voltestart også tidligere, og jeg tror ikke at det skal begynne på noen problemer for henne her. Og ja, men det er et kaldblodsløp for hopper med flere tillegg. Det er jo typisk garderingsløp det. Nummer 9, Makita, var jo veldig bra på Sørlandet nest sist, hvor hun vant strålende der. Nummer 11, Kleppetua, veldig bra form, men står jo 20 meter dårligere innre nå kontra nummer 9, Makita. Denne gangen, men formen er bra, og Kleppetua tåler å gjøre en del selv. Så det er hester som bør være med det også. På ettertillegg så finner vi blant annet 5 Tiras Perla og 6 Misi Øko, som er aktuelle derfra. Misi Øko som vant sist, og Tiras Perla vant på denne dagen i fjor. Hadde jo veldig fin form her for en tid tilbake sist, så ja, ble det galopp på startsiden, og hun var aldri ordentlig med, men jeg tror formen er bra for Tiras Perla. Så et typisk garderingsløp, men jeg setter 8 Føyenland Anna klart først. Så er det fjerde avdeling, som er en finale for sølvdivisjonen, og for et herlig løp dette her skal bli. Hvem er det som sitter tidlig foran her?
Nei, denne startsiden er jo veldig interessant for to. Kong Du Dan er rask ut. Kommer Bjørn Steine til å svare og holde Kanopus ute på startsiden? Det vet vi jo ikke. Når det kommer en strykning, 3 Maya B kommer ikke til start, og det gjør jo at Kultrix og Kanopus rykker et hakk inn. Her ser vi klipp fra Kanopus som vinner. Det er Times Square på utsiden og Pretty Devil som sitter fast i rygg med mye krefter spart. Av disse hestene da, så Kanopus er kanskje hesten som kommer seg til Teter etter hvert. Frode Hamre sender kanskje Kultrix tidlig frem. Vet ikke. Da med at Times Square har blitt 6 år nå og kommer til å gå skoløs rundt om for aller første gang. Det er selvfølgelig interessant å se om det kan løfte han ytterligere. Om det skulle bli litt tempo her og de skulle komme rett på det, så er det 20 til, og ikke minst 8 hoder som kan dukke opp langt fremme. Frode Hamre har 3 hester her, og den tredje, 9 Mighty Boy, er også i flott form. Så et spennende løp, men det lukter Frode Hamre her. Ja, så er det 5. avdeling hvor det er finale i grunncupen, der kaldblodshester Bjørnemyr Best har radet opp med seire så langt i år. Blir dette din favoritt? Han gjør fort det. Han er veldig hurtig, Bjørnemyr Best. Har nok fordel også av at han har bakspor her. Dette er jo et sportrappløp, så de beste hestene står i de dårligste sporene. Men han er uhyre rask, Bjørnemyr Best, og har jo sett fantastisk ut i disse 3 startene han har gjort så langt i år, og vunnet alle 3. Sist så dro han jo ifra de andre og var overlegen av konkurrenten her da. 11 Sigve HR har det endelig løsnet litt for. Er jo en kapasitetshest som har slitt litt, men flyter litt mer på styrken og mangler denne siste toppfarten. Var jo den som dro fram Bjørnemyr Best sist de møttes. 12 Stå Stille, også det er en veldig god hest, og også han har bra fart i beina. Tar med oss at 9 Alf Martin, som ikke blir mye betrodd, han er meldt uten sko på alle 4 beina, satt fast med vinnerkrefter bak Kringland Kyro når han vant på Momarken litt tidligere i år, og er skummel på den balansen. Kringland Kyro, som også er i veldig fin form og er en god hest. Et løp jeg vil ha med flere i, men jeg tror vinneren er nevnt. Og så er det 6. avdeling. Wall of Money blir mye betrodd her. Har hatt en liten pause nå. Hva sier du om innsatsen på Solva da? Det er en strålende innsats. Det. Han blir jo tredje på 10-7 full vei og møtte på gode hester ved den anledning. Så Wall of Money er veldig bra. Det har jo gått store ord om denne hesten hele veien. Og han blir alltid stor favoritt, men han har spor 8 her, og det er gode hester imot. Ble jo slått av 3 Nelson Catch Me på denne dagen da de møttes i fjor. Og Nelson Catch Me er i fantastisk form for tiden. Også han var ute på over 3420 meter på Varjorkla sist. Nå er han tilbake på mellomdistanse, drar av framskoen igjen. Og ja, jeg vil absolutt ha med Nelson Catch Me her. Hvis det løser seg veldig. Nå har han riktig nok meldt litt opp, Rockstyle her. Men det er skoløs også for første gang her. Og ja. Men det blir fort Wall of Money eller Nelson Catch Me. Så er det finalen som gjenstår da. Og hva sier du om Fyri, som bare har radet opp i det siste? Fyri er en veldig god hest som har utviklet seg hele veien. Og selvfølgelig er han spennende her, men han har 20 meter på blant annet Faks Erling, da, som slo han da de møttes over likestart sist gang. Litt to ulike hester dette her. Fyri kanskje litt mer sterk, og Faks Erling er jo voldsomt speedy. Men sånn på papiret så skal jo Faks Erling på utregning ha en litt bedre mulighet. Men han gikk riktig nok i veggen på Solvalla sist etter idiotkjøring av Mika Fors. Og vi får se hvor mye den prestasjonen sitter i hodet, ikke minst. En Tordenskjold, jeg synes han er interessant i dette løpet. Står fint til her i første spor, er bra. Formen er også
god, selv om han ble tatt med av litt raskere hester til slutt sist. Og 6 mellomtyr her, man vet jo aldri hva man kan forvente. Der kan man få hva som helst av prestasjoner, men han er jo veldig god når det stemmer for han 6 mellomtyr. Takk skal du ha, Elise. Det er altså klart for en herlig V75-omgang med 2 millioner ekstra i Sjurporten denne lørdagen. V75 starter altså klokken 15.00, men vi er på plass på Jarlsberg fra klokken 13.00. Vi ses da.